Partifeller i Lier har Høyre styrt siden midten av 70-tallet. Privatiseringen og en evig konkurranseutsetting av tjenester gjør at bærebjelken i kommunen smuldres opp. Men vi kan ikke havne der at kommunen til slutt bare sitter og administrerer tjenestene som er satt bort. Det er å gi fra seg både kontroll og ansvar for grunnleggende områder som faktisk er kommunens ansvar. Noe av vår viktigste oppgave fremover, det blir å bygge en solid kommune fra innsida. En kommune som kan levere trygge og sikre tjenester til fellesskapet er selve bærebjelken i samfunnet. Og den bygger vi aller best, nettopp gjennom sterkere fellesskap. Vi i Lier Arbeiderparti er klare og motiverte for å ta over makten og lede kommunen. Og vi har en tydelig politikk for hvordan vi skal styre. For ved å stykke opp og konkurranseutsette vitale tjenester, så sier de blå-blå at det egentlig er helt greit. Og de sier helt greit ifra om at de er ikke så interessert i å styre kommunen. De sier til de ansatte at det er ikke så farlig for oss hvor dere er ansatt. Og at det er helt greit å la skattepengene gå til private selskap. Det vitner for meg om en trøtthet og en slitasje, og at de egentlig har mistet litt interessen for å styre kommunen. Men det har ikke vi i Arbeiderpartiet. Det siste som vurderes konkurranseutsatt i min kommune nå, det er vei, vann og avløp. Og når kan vi regne med at folk våkner? Er det først når det renner brunt vann i springen, eller når veien har rast ut? Det er vår jobb å gå ut og fortelle om konsekvensene. De tillitsvalgte har advart lenge og fortalt i klartekst hva som kan bli konsekvensene. Det samme har vi i opposisjonen. Det handler faktisk om noe så viktig som beredskap. Skal kommunen virkelig bare gi fra seg ansvaret for beredskapen? Dyktige ansatte som har jobbet i kommunen i årevis, som kjenner hver eneste veistubb og vannrør, som rykker ut dag og natt når noe skjer. De slutter å få seg nye jobber i de nye nabokommunene. De orker ikke usikkerheten. For de har bare fått beskjed at de fortsatt skal få ha jobb i kommunen, men ikke hva de skal jobbe med. Hva skjer med beredskapen når kompetansen forsvinner? Dette er arbeidslivspolitikk på sitt verste, og her har vi i Arbeiderpartiet en mye bedre politikk. Den siste saken vi hadde til behandling innen konkurranseutsetting, tapte vi med kun en stemme i kommunestyret. Og det viser hvor nærme vi er å kunne få gjort noe, og det begynner vi lagt merke til. For folk er opptatt av hva skattepengene går til, og det viser hvor viktig at det er til høsten, at vi gjør et vanvittig bra valg, og hvor viktig det er å få velgerne til å forstå at det er nettopp å jobbe for sterkere fellesskap at dette kan løses. Det blir vår jobb i denne valgkampen. Takk for meg.